Ja, da vil jeg ønske alle velkommen. Jeg regner med at de tilstedeværende vet hvorfor de er invitert. Charlotte Anker Hansen og jeg har forlovet oss. Dette er altså den kvinnen som har fått meg til å føle meg som et stolt og helt menneske. Og som jeg ønsker å dele livet mitt med. Når kan vi forvente oss et kongelig bryllup? Vi har ikke satt en endelig dato enda, men bryllupet kommer til å finne sted ut på høsten. Er det for å få skytedrama i Anker Hansen-familien på tilstrekkelig avstand? Charlotte, vil du kommentere det? Det jeg kan si er at uten prinsen ville jeg aldri taklet den tragedien. Men utover det har jeg helst ikke lyst til å kommentere det. Så modig hun er. Kan Charlotte gi en begrunnelse i sitt valg av ektemann? Ingen kommentar der heller? Nei, jeg måtte gå noen runder med meg selv før jeg kunne svare ja til prinsen. Med tanke på det enorme ansvaret. Men min kloke farmor som sitter her i dag, rådet meg til å lytte til hjertet og svare ja til prins Sverre hvis jeg virkelig elsket ham. Og nå vet alle dere som sitter her i dag hvilket svar hjertet ga meg. Ja, farmor. Jeg elsker prins Sverre. Ja, hele Norge. Jeg elsker prins Sverre. Og det fantastiske med prinsen er at han i all sin kongelige storhet tar meg for den jeg er. Og kjære Sverre, jeg tar også deg for den du er. Jeg elsker nemlig mannen i prinsen. Åh, det er ekte kjærlighet. Det eneste jeg ber deg om, det